på tide med lunsj i Oslo i forbindelse med et jobboppdrag i hovedstaden. Og på forhånd har jeg lest mye om The Casbah, som et litt uformelt sted ved Alexander Kiellands plass som serverer hummus og falafel, to av mine favoritter. Og jeg kan forstå hvorfor folk veldig fornøyde på Hjelp og TripAdvisor. Her signaturretten Mini Casbah Mese, som består av hummus, labane, falafelballer, grønnsaker, harissa og pita. Helt nydelig.